nå, gutta. Backward nå, da. Vi kjører på. Jeg er litt usikker på hva jeg skal... Vent da. Jeg er litt usikker på hva jeg skal reakte på, for det er bare piss ute. Fucking juletv, jeg bare slipper ut bæsj noen dagen, for å være helt ærlig. Fucking kaste seg så god nå der med problembarn, Klaus Perri, jeg vet ikke hva det er i gang, det var ingen views. Dere må recommende ting, dere må recommende shit, vi må gjøre et eller annet, det her er dren doof, og jeg er ikke kreativ nok til å finne på noe annet. Men vi får bare ta, vi får bare gå videre på gjeld, for å være helt ærlig, det er ikke noe annet å gjøre, vi får ta det pisse her. Kast Zubun, det er han der med problembarn, og den var jo for så vidt litt fett for 1000 år siden. Fit konkret, som heter Fra Bassen. Fra basen. Kast Zubun er tilbake med nok en banger av en låt. Hva var nok en banger? Han hadde én banger for 1000 år siden. Det er ikke nok en banger. Denne gangen har XS-rapperen fått med seg DJ-en konkret på Cuts og Martin. Dinsy på prod. Dødelig kombo, spørsmålstegn. Vi får se. Jeg vet ikke, jeg føler at jeg ikke kommer til å like det her. Bare straight off the bat, det er sånn old school greier. En av 50-åring som rappet, han kunne ikke rappe da, greier ikke det. Nei, jeg har inntrykk at det er tre fucking fossiler som driver det. Ok. Men kanskje det er dope, kanskje det er ikke så dope. Jeg har inntrykk at det... Ikke er det, men ok. Men ekkeskjess var jo litt fett. Jeg har aldri skjønt hvordan man sier det ordet da. Ekkeskjess. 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 Jeg vet ikke. Men vi sjekker det ut. Null tid, null tull. Vi kjører på. Skrrr. Smoothie i gymmet, det takk for alle parasitter. Tro meg, jeg kutter etter å slå igjennom. Dele erfaringer, uttrykker hva jeg går igjennom. Flowen er så mellow, som en meksikaner i sin produkt av nasjoner. Bare vær glad jeg ikke møtte opp og blæste alle horeungene på skolen. Gikk langt forbi farezonen. I dag spytter jeg profesier og andre typer observasjoner. Han har ikke byttet stilen på fucking 40 år, det er akkurat det samme som var på fucking 90-tallet, hva faen det var. Like old school, faktisk mer old school, han har gått enda, han har blitt enda mer fossil enn det han var. Men det er fett beat, det er grei beat, det er fett beat, det er old school, det er bumpy. Rapper OK, det er litt preachy, litt tynn vokal. Det er sånne ting man har hørt en milliard, virkelig en milliard ganger før. Den låta her har jeg hørt en zillion ganger opp gjennom livet. Samme beat, samme flow, samme greier. Men det er deep sikkert. Jeg får ikke greie helt å catche hva han sier, men så rapper om det han alltid rapper om. At han har gatebarn og andre vanskelige verger. Vi kjekker videre, jeg har ikke så mye å si. Fuck you, man. Kom og test meg om du vil. Jeg knuser støkke trynet ditt og bor i øyet ditt med en drill. Motherfucker, jeg blir snill. Aldri undervurder meg. Dessverre finnes ingen garantier for hva som kan skje deg. Det er ikke deres feil. Statens prøvekaniner. Et eksperiment skaper tikkende bomber og miner. Arbeiderklassen faller for spillet. Svartinger hater hvite og hvite hater svarte og muslimer. Og de rike vinner. Mens de ler seg ihjel. Det er veldig fett at bars der da. Det er veldig fett at staten er doof og du er kaniner og fuck staten og sånt. Det synes jeg er veldig spennende. Jeg er fuck staten. Jeg hater staten. Men det er fett. Det er bra. Det er dypt og kult og fett for så vidt. Det er bare, det er ikke noe nytt. Det er det samme gamle. Old school. Jeg vet ikke. Det er ikke så spennende liksom. Det er ikke så spennende og dope. Det er liksom samme fucking preach rappen hver jævla gang liksom. Jeg vet ikke. Det er ikke helt for meg bare, tror jeg. Men det er biten her. Det er kul, selv om den også ikke er noe spennende, liksom, det er ikke noe nytt, det er samme sånn old school beat, men ja, jeg vet ikke. Svever, flyter, taler, faller, tanker, drifter, ingen planer, klare, rolige dager, taster i koordinater, fucker en kamikaze på oppdrag rett fra base. Jeg holder fortsatt koken, invasjonen, rett fra basen! Gugga meg i trynet. Men det var greit. Det var for så vidt fett beat. De som liker den greia her, digger det sikkert. Det er liksom det samme gamle som man har hørt milliard ganger. Old school beat, preachy, rap, same old, same old. For meg så er det litt kjedelig. For meg så er det litt oppbrukt og tørt. Og jeg vil høre litt new school, nye gutter, litt nye ting. Jeg liker det, hva skal jeg si? Sånn er det. Det er min mening, min react. Hvis du er uenig, lag din egen react. Men sånn er det. Det er greit. Det er midt på tre. Er det like-worthy?
På en måte så er det jo det, men sannheten er at Kast Sabun, han har jo holdt på i 1000 år, så man stiller jo an til et høyt level. Dette her er en artist som for så vidt har vært i gamet lenge og bla bla bla, så da har masse øving, masse kontakt. Utifra det, jeg vet ikke, jeg tror ikke det er, for meg så er det, tror jeg faktisk ikke det er likeworthy. Det er ikke så særegent og nytt. Og det er ikke så fett. Og selv om det er dype bars, så er det ikke så dype at det er liksom revolusjonerende shit liksom. Det er shit man har hørt før også. Men det var bra, det er ikke disrespect å like det, men det var bare ikke for meg. Så jeg tror dessverre ikke det fikk upvote Kassamon. Sorry Mac. Bedre lykke neste gang. Jeg vet at min mening er sykt viktig for dere, og jeg beklager. Beklager gutta. Men sånn er det. Ikke alt kan være en banger. Sånn er det, gutta. Lese comments. Så klart. Digge comments. ILTV skriver, er det for lite scratching på norske rapplåter? Og svaret er nei, det er mer enn nok. Om en låt er scratching, så er det en gang for mye. Scratching var ikke fett da, det er ikke fett nå. Ja. Men så skriver jeg endelig noe jeg ikke føler jeg blir dum av å høre på. Det blir ikke så jævlig smart å høre på det heller, da, så jeg vet. Ender opp i null. Neida, det er bare fette parts. La oss ha fuck staten, det liker jeg. Fuck staten. Det var kjempekjedelige comments. Det var ikke så mange comments, og alle bare skrev fire, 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 og jeg vet det. Det er noen folk som elsker sånn her type rap. De bare elsker sånn preachy old school greier, og de hopper på det her som blurovebæs. De digger det greiene her. Digger det greiene her. Og det er greit. Hva skal jeg si? Vi alle kan ikke like det samme. Det er jo sånn her bare, og det var bare ikke for meg. Sorry, Mac. Sånn er det, gutta. Vi kjører VG. Vi kjører fast VG. For en overskrift. Jeg har et lite problem. Jeg kan ikke se. Det er et lite problem. Skiproblem, jeg ble blind. Lite problem. Lite. Mann reddet opp av vann etter skiulykke. Da har du virkelig stått feil på ski når du ender opp i vannet. Du er på toppen av et fjell og står på ski, og så ender du opp i vannet. Kompis, litt for off-pist. Gud, så tørre nyheter, altså. Ren duf. Bare ren duf, alt sammen. Uinteressant. Men ok, gutta, det er bare duf. Det er bare en duf i avisa. Bare om fucking blogger og sol. Jeg vet ikke, bare duf alt sammen. Men da, gi meg like. Da, gi meg subscribes. Comments. All that good shit. Og så snakkes vi på gutta. Jeg føler at jeg ikke kommer til å like det her. Bare straight off the bat. Det er sånn old school greier. En av 50-åring som rappa. Han kunne ikke rappe da. Greger. Nei. Jeg har inntrykk at det er tre fucking fossiler som driver det. Nei. Åh. Åh.